Anbefalt aldersgrense på denne videoen er 6 år og oppover. Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til en ny episode her på Søndagsmods. Hello. Ja, jeg tror i dataverden så har Kevin ADHD. Nei da. Nei, jeg hadde lødd på begge. Flate. Det skulle vi egentlig ikke ha da. Men, samre det. I dag så er dette her, er ikke et av første modden ifra Mod Contest? Jo, jeg tror jeg vil si det. Ja, jeg tror faktisk det. Det har jo kommet to mer da, men det er ikke noe med token nå. Med token denne her, for jeg synes, både meg og Kevin synes den var ganske kul. Guldners G75A, denne her synes jeg var tøff. God gammel slager, ligner litt på den hytta Case kom med tidlig i en eller annen gang, og Deutsch hadde med hukk seg. Dette er jo ikke komforthytte, så langt derifra. Men, ja, sier du det? På den tiden så gjorde den sitt. Varmen til motoren vente opp hytta, og du kan dra ned så hytta blir tett. Noe man skal vise frem etterpå. Under traktoren, dette er den første som på det med om Kevin har vært enig om at han er vel faktisk verdt å vise frem. Ta en merkelig grunn. Hva er det dere? Jeg driver og kjører traktor, dekker inn i hugget ditt. Dette gikk jo ikke. Jeg skal holde den opp igjen. Jeg skal gjøre det sånn, ja. Og så skal jeg legge den ned. Sånn, nå legger du den ned. Dumme traktor. Sånn, ja. Her ser vi faktisk at det er veldig bra. Framaksling, overføringer med akslinger, input og alt. Og ikke minst huggeteng, Kevin. Motor, gøtt animert inn i ramma. Med faktisk den meste parten på rør og diverse som går hit og dit. Pedaler. Koblinger. Ja, det meste. Her er det faktisk veldig bra. Så den synes jeg var super. Du kan sette den opp med litt forskjellige dekk. Jeg kan ta det i butikken nå med en gang. Skal man se. Da ligger den jo bakerst. Der er den. Du kan gjøre om, det kan jeg vise deg ikke her nå. Skal man se. Designkoller jo... på hytta. Nei, vi kunne også sagt at det kommer jo... Det er mer ting her også. Ja da. På denne packen her. Det er det. Det er det som jeg skal ta og gå gjennom det. Du kan faktisk ha frontloader-attacher på den, ja. Så lenge du tek bort lødd. Ja. Hjul. Da har du litt diverse å gå på der. Ifra narrow tires til wide tires og tvilling med narrow tires. Så det er veldig kult. Hva du ville prate om til resten til han, Kevin? Nei, han har jo forskjellige frontload attachments. Yes. Det er mye, faktisk. Ja. Ser du nå? Alt ifra møkkagreip til sorteringsskuffe, rumballepigger, lastapparat, faktisk. Det synes jeg var kult, det lastapparatet. Så det var tøft. Det er ikke med noe veipånd, det er ikke med noe henger. Det har jeg faktisk ikke sjekket ut. Det vet jeg ikke. Det jeg skal finne ut, det. Nei, henger er det ikke. Men uansett da, det var jo... driver du med motorsag? Flate, her kommer jeg ut at du er fra butikken, så driver du og feller deg buske. Ja, men uansett da, så er en veldig kul kryss og slekke ting med forresten. Er her. Veldig bra, ja. Jeg synes dette er knallbra. Vi kan hoppe inn i hytta. Når vi kommer inn der, så er det en veldig trivelig plass å sitte. Faktisk. Det er noe bak her som er tillaget. Jeg vet ikke om det er krakk, slik som Kevin har drevet sagt. Men jeg kan tenke meg at det er en plass du kan legge noe i, da. Alt som heter hydraulisiske spaka er her, og hvis jeg trykker på X, om jeg kan ta det utenfor hytta, så går frontruta ned, og så ruller den ned sideruter. Jeg har ikke tatt bakrute på min, men på Kevin sin så er det bakrute. Lys, faktisk veldig bra. Der er det kjørelys. Lys er gøtt. Arbeidslys. Lys er veldig gøtt, ser du det?
Ja, det Ser ser det jeg. godt i dagslys. Og arbeidslys fram. Det melder Oi, ikke oi, veldig oi. bra. Blinklys, selvsagt, så er jo det på den. Fungerende på det med foran og bak, begge sider. Bremselysa. Ja, da må jeg starte motoren først. Jo da, der kom det der. Bremselys, alt i orden. Og kjørelys. Nice. Nå skal vi ta den på en liten tur. Han girer. Og så er det veldig tøff lyd når han slipper gasen, da. Så jeg synes denne der var litt kul slik sett. Er det lys i dashboardet på den inne? Det er det. Og han indikerer hvem til lyset du skrur på, vet du. Gjør det. Ja. Vi indikerer den for blinken her også. Ja, det gjør den. Kult. Altså, nå er det den mod contest-tiden. Og det er veldig supert, altså. Fordi at nå kommer det så mye bra mods fremover. Så nå kan vi sette oss ned og gni oss godt i hendaten. Og bare vente på alt det gode som kommer til å dette inn. Jeg kan tenke meg da at det blir nok hvertfall sikkert 2 ganger i veka. Det kommer til å komme noen mods fra den mod contesten. Og det er jo en da som er veldig viktig å tenke på i dette her spillet her nå. Altså han T-Bone, han som gjørte med og laget den høysvansen. De har laget, han har gått i samarbeid han nå med en til. Og det heter Nord... Hva for noe galt? Northern... North Modding eller sånn. Ja, North, det er mod jeg kan huske på. Jeg tror det var Northern Modding Team, jeg. Åja, ja. Jeg ber ikke han inderlig, fordi at han lager så mye kvalitet mods. Det ble veldig bra når de samarbeider, fordi jeg tror det er han T-Bone, Kringsjo, er det hva han kaller det da. Han tek seg til mesteparten på designet, og så tror jeg det er han andre, han tek seg bare til kodinga til moddene. Så støtt deg fullt ut, og gi deg fullt med stjerner, slik at de virkelig får at for jobben sin. Og jeg har sagt det før meg, at han T-Bone, han har jo YouTube, det er jo YouTube-navnet, T-Bone, T-Bone. Gå inn, følg kanalen hans, han laster opp videoer, tog hvordan han lager modsa sine, og slike ting. Egentlig så kunne vi vel hatt modden hans inn i dag på søndagsmods, men vi ble bare så betatt av den traktoren her. Ja da, så kommer det flere søndager også. Ja da. Og det kan nok endre ikke se noe til det som har kommet fra deres side i serien. Så hvem vet. Men i hvert fall huks på det. Støtt utbundet deg gutta der. Northern Modding et eller annet. Jeg tror det bare var Northern Modding. Ja. Da gjør de ikke han deg en skikkelig tjenest. Jeg bare mener deg at når det er så bra kvalitet, så er det verdt å støtte deg. Skal kjøre med døra mi åpen. Ja, og så kommer det jo ny seriestart da i morgen. Yes! Det med er kjempeknall. Mesteparten til folk har gledet seg til at det skal være en nytt map. Selvsagt så er det jo noen som aldri egentlig synes at man blir ferdig med mappen med de med. Jeg vil ha sett mange episoder for der. Mange som sier da at det kommer 100 episoder til. Men det... Oi, oi, oi. Det hadde vært for vanskelig for meg, altså. Ja. Det hadde vært... Nei, det hadde ikke gått, jeg vet. Hva skal han finne på? Ja. Da er det da at han må bare drive med det vante hele tiden, da. Gå opp på repeat. Ja. Jo, det... Nei. Så det er bra. Men vi prøver, da, å finne slike maps som gjør til da at naboserien kan være lenger enn 20 episoder. For jeg synes naboserien fortjener flere episoder. Men... Det kommer, så nokre maps blir 20, og nokre blir flere. Ja, det er sånn her. Det var veldig samkjørt lyden på sånn traktoråten. Ja, det var veldig flaks, vil jeg si. Ja. Hva? Skal vi se her da. Jeg synes exospøttemonteringen på den, den var litt slik tøff. Hæ? Litt på venstre siden til motoren. Jep. Slepp en exospøtta utenpå traktoren.
Det er faktisk LED-lamper på den. Det så jeg ikke før nå. Det er en grunn til at det lyste så veldig bra da. Og der oppe, ja. Det tok mye lenge tid å kjøre hit nå enn de andre maskiner vi har kjørt hit. Ja, men nå kjørte vi jo noe gammelt, ekstremt trakt noe med da. Ja, gammelt med gull kan jeg si. Ja. Også hvis de kan høre noe, så skal jeg slippe gassen. Også er det tillaget bremselyd på den. Det med synes jeg var kult da. Wow. Jeg måtte bare sjekke om han hadde gjort girelyd bakover, men det var det ikke, så det var kjempetopp. Nei, sånn en artig sak. Veldig artig, faktisk. Jeg kan tenke meg å lage den der ut av hytte. Bare veltebur, og så lasteapparat og litt slik, så er det noe der kjempebrukende. Jeg glemte å se på det. Hvor mange hester er det inn? Ta det med, før en må si takk for huset for i dag. Den er på den største alternativet. Ja, nei, det blir ikke noe annet slags, nei. Han er 75 hester, uansett hvordan du lager den til. Så da er det jo greit. Men jeg lurer på hva den der bilt inn er for noe. Er det noe slik at du kan folde ut, eller? Nei, ikke vet det. Men jeg synes den var kul, da, med den velteboil, slik at du kan velte ut av å knekke seg selv i to. Så, da har de ikke fått en bra mod der. De kan ha fått en bra anbefaling til en sterk norsk YouTuber, og ikke minst et sterkt norsk moddelag. De er råe. Det kommer til å komme mye bra derifra. Han har allerede sleft mye bra med. Det er forresten han som har den tømmervogna Eon Kevin. Eon Kevin brukte på Nabo-serien. Har du felt deg busket til? Nei da. Tror du du må ta den motorsaga di, eller så kjenner du til ikke felt busker overalt her? Yes, yes. Nei, men nå har vi i hvert fall overgått. Da jeg vant til 10 minutter våre, så da tror jeg bare at vi skal si det slik at Kevin skal få takke for seg først. Ha det bra. Yes, følg med i morgen. Huks, nytt map, nye muligheter, mye moro. Det kommer til å bli knalltøft. Dere kommer til å like det. Ja, jeg er med. Jeg gleder meg som en unge. Ja, ja, ja. Yes, yes. Nei, men da, frem til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med da. Ha det bra.